Misjonens lokale nyheter. Ja, vi skal ha en litt spesiell vri på de lokale nyhetene i dag, for vi skal starte med en nyhet som ikke er med i de lokale nyhetene. Ja, er ikke det litt artig tenkt av oss? Ja, og grunnen til det er fordi den ikke lenger er lokal, den er blitt nasjonal. Ja. Og da må vi bare rett og slett ta den ut, og jeg snakker selvfølgelig om nyheten som Vikebladet har laget kun for å bli med i de lokale nyhetene her i Misjonen. Mm. Og slikt går vi ikke på. Når de kommer, den er for tjukk. Den er for tydelig, ja. Justin Bieber flaug over Sunnmøre. Ja. Denne har alle fått med seg. Det er jo en trokopi av en som er representert i Ny Hylle på Prix også. Ja. Det var Obama fløy over Hamar. Det er en nyhet. Ja. Når Justin Bieber da flyr over Sunnmøre tilbake, så mener jeg de bare har kopiert hele saken. Ja. Vi lar oss ikke lure så lett. Å nei. Hei. Og i tillegg så har vel de fleste fått den med seg. Ja. Vet du hva, jeg har lyst til å begynne med en liten, det er jo mer eller mindre en notis fra Hine Håre. Jeg aner ikke hvor denne har stått på trykk, vi har bare fått den tilsendt på Facebook-siden vår, og det står ikke noe om hvor den er ifra, men det er i hvert fall en herlig overskrift. Møtte bjørn og neger i Lørdagsfjella. da tenker man jo umiddelbart, lurer på hva som var mest skremmende. Ja, hva var mest skremmende, sier du noe om det? Ja, det sier litt om det. En turist i Lørdagsfjella hadde forleden en selsom opplevelse. På svensk side i Tandådalen sto han plutselig ansikt til ansikt med en velvoksen bjørn. Hvem som ble mest forskrekket er ikke godt å si. I hvert fall hadde ikke turisten kommet seg riktig av forfjamselsen før han ble enda mer forbauset. Han ble altså enda mer forbauset. Frem av granskogen kom en vaskeekte neger. Sistnevnte var i midlertid en helt fredelig og smilende turist. Men det er artig at de påstår at selve sjokket, sjokket hadde ikke lagt seg før et enda verre sjokk kom. Som sagt, dette er antagelig ikke i fjor. Nei, det vil jeg ikke tro. Men nei. Jeg skjønner jo, det er jo selvfølgelig det er jo ikke en vaskeekte neger i 1930-tallet når dette her ble skrevet da. Nei, så synes de vel det var rart. Men hvem som ble mest redd, det er jo, vet man jo ikke. Nei. Vi skal til Ås Avis, ja, som kan melde om følgende breaking news. Marie Therese vant Bonn-billetter. Så kom hun på at hun skulle synge i Ås kirke. Jeg mener det er en av de beste overskriftene bra, jeg har altså sett på. Jeg tar den en gang til. Jeg gjør det. Marie Therese vant Bonn-billetter. Så kom hun på at hun skulle synge i Ås kirke. Absolutt. Så er det mer verdt å nevne der? Det handler egentlig bare om at hun skulle jo da selvfølgelig på James Bond, men kom på at hun kunne ikke dra, for hun skulle synge i Ås kirke. Jeg tror jeg kirke. Får med meg hva som skjer, altså. Ja, så det er, jeg kan ikke si alt. Nei, da slipper vi å lese hele den. Her er en, apropos overskrifter, den lengste overskriften jeg til nå i mitt liv, og det sier litt, har sett. Hold deg fast, her kommer den. Vi er altså i Lofotposten. Overskriften jeg gjentar er dette: båten gikk ned i ei kjempebåre og plutselig smalte, strømmen gikk og motoren stanset samtidig som det begynte å fosse inn vann. To av frontrutene ble knust og vannet rant ned fra andre etasje. Det var veldig dramatisk, forteller passasjer på hurtigbåt som fikk problemer i dårlig vær. Er det overskriften? Det er overskriften. Og her er saken. Klokken 17.43 sendte hurtigbåtene. Altså, jeg vet hva, jeg gidder ikke lese heller. Det er ikke mer igjen å fortelle. Nei, de har tatt ut alt her. Fremfor dette så skal jeg altså, uten å puste, som i og for seg er dramatisk nok, lese denne overskriften en gang til, for lengre blir det ikke. Båten gikk ned i ei kjempebåre og plutselig smalte. Strømmen gikk og motoren stanset samtidig som det begynte å fosse inn vann. To av frontrutene ble knust og vannet rant ned fra andre etasje. Det var veldig dramatisk, forteller passasjer og hurtigbåt som fikk problemer i dårlig vær. Det er overskriften sin. Ja, det er det. Vi går videre til Trondheim by, nettstedet som kan melde om følgende. Gigasnusen til Bente tok av på sosiale medier. Fikk fullt av venneforespørsler og flørtebrev i innboksen etter at hun la ut et bilde av en ekstra lang snus på Facebook. Det er en feilvare, posesnus, er det ikke sånn? Jo. Det hele skjedde på fredag morgen. Bente dro ned på butikken for å starte dagen med en fersk boks Skruff Slim Fresh White. Men hun fikk seg en stor overraskelse da hun åpnet boksen. Er dette vinnerloddet? Oppi boksen lå det nemlig en ganske uvanlig snus. Den var over dobbelt så lang som de andre posene. Jeg målte den opp. Den var over 6 cm lang, men den var bare halvfull, så den hadde like mye inni seg som de andre i boksen, sier Bekkelin.
Hun synes det var ganske morsomt og la ut bildet av gigasnusen på produsentens Facebook-side. Venneforespørsler. I skrivende stund har innlegget fått over 2100 likes og 775 kommentarer. Jeg ble helt satt ut av reaksjonen. Jeg har til og med fått 5-6 venneforespørsler og et par meldinger i etterkant, sier hun. Ja, hva skriver de til deg? Ikke noe spesielt. En fremmed skrev at han synes jeg var fin, sier hun. Da var det verdt det. Da var det verdt det. Det var de lokale nyhetene, dere.